AGS Support. Hvordan kan jeg hjelpe deg? Hei, vi har fått mange nye kunder nå, og har ansatt flere hos oss. Gratulerer! Ja, bra, ikke sant? Men jeg trenger en større og fleksibel server til å lagre dataene på. Da kommer du til å like denne løsningen. Ok, på Dropboxen din kan du logge deg inn på din konto som administrator. Du har mange nye medarbeidere som skal inn, ikke sant? Ja. Ok, klikk på Teammapper, så på ny teammappe, gi den et navn og velg OK. Det var jo enkelt. Hva er egentlig en teammappe? Det er en helt egen mappe, bare for dine medarbeidere. Du trenger ikke å dele eller lage linker. Den dukker automatisk opp hos alle som skal ha tilgang til den. Ok, men hvordan administrerer jeg den? Enkelt. Du bare legger brukeren til på teamet ditt, og de har tilgang. Tar du vekk brukeren, så mister han tilgang. Så de kan lese, skrive og endre som på en delt mappe? Ja, akkurat sånn. Så bare legg til en mappe eller et dokument, og alle får umiddelbart tilgang. Men husk, teammapper er bare til for ditt team. Du kan ikke invitere andre utenfor organisasjonen. Takk for hjelpen. Dette var akkurat det jeg ville ha. Bare hyggelig. Ha det bra.